Sandvika er sentrum i Bærum kommune. På 1970-tallet vokste tettstedet og trafikken raskt. Det flotte rådhuset, tegnet av arkitekt Magnus Paulsson, ligger i sentrum av Sandvika. Disse bildene fra februar 1974 viser Sandviksveien foran rådhuset, med Finstadgården i bakgrunnen. Området var en byggeplass og omdiskutert. Her i motsatt retning ser vi Finstadgården til høyre og Budstikkagården rett frem. Dette er Anton Valles vei mot rådhuset og Budstikkagården. Gågater var på moten på denne tiden. Da Ringeriksveien ble lagt om under Helgerudgården, var det naturlig å regulere rådmann Halmras vei til gågate. I oktober 1974 ble den planlagte gågaten stengt for biltrafikk og gjennomgangstrafikken overført til Ringeriksveien. I 1975 ble ingeniørfirma Dalen og Toftenes AS engasjert til å planlegge fire signalanlegg ved Finstadgården. Gågaten var tatt i bruk, selv om den ikke var ferdig opparbeidet. Sandviksveien skulle få signalregulert gangfelt ved rådhuset og signalregulering av kryssene med Ringeriksveien, Kadettangveien, og i tillegg skulle krysset Ringeriksveien ganger Anton Valles vei signalreguleres. I Asker og Bærums Budstikke 2. juni 1976 ga sivilingeniør Per Øgland en orientering om hvordan trafikken skulle ledes gjennom signalanleggene, og at Sandviksveien fra Høvik til Kjørbo skulle få grønn bølge. Dessuten skulle trafikk fra Høvik opp Ringeriksveien mot Tronstadsplass eller Anton Valles vei få grønn bølge. Fotgjengere ville få i alt seks signalregulerte gangfelt som skulle være uten trykknapper. Det var knyttet stor spenning til signalanleggene, som senere skulle suppleres med flere anlegg ved Tronstadsplass på vestsiden av jernbanen. Dagen etter signalanleggene ble innviet, hadde Budstikka denne forsiden. Avisen nevnte spesielt køer fra gangfeltet ved rådhuset mot Kjørbo. Ingen hadde tenkt på konsekvensene av at Ivo Caprino denne dagen skulle komme til Sandvika for å vise frem Il Tempo Gigante for første gang. Sandvika-dagen ble en stor suksess for handelsstanden, men ikke for trafikklysene. De neste dagene jobbet Øgland iherdig med å justere signaltidene, men de store resultatene uteble. I et møte i rådhuset med representanter fra politi, kommune, veivesen og konsulent ble problemene diskutert. Noe av årsaken til avviklingsproblemene var at Sandvika ville være sprengt i rushtiden så lenge Løkke bro var stengt. En viktig del av veisystemet i Sandvika var og er Løkkebroen. Den gamle støpejernsbroen var forsterket med jernbjelker på begge sider, men disse var så gjennomrustet at Statens vegvesen i 1975 stengte broen for biler. Kommunens innstilling til signalanleggene var at Sandvika sentrum først og fremst skulle tilrettelegges for gående, og at signalregulerte gangfelt skulle få grønt lys automatisk. Trykknapper på signalstolpene var derfor ikke aktuelt. Siktemålet med signalene var først og fremst å sikre gående på bekostning av biltrafikken. Effekten av manglende trykknapper ser vi tydelig her. Gangfeltene har grønt lys, men det er få fotgjengere, og bilene står. Planene for signalanleggene var basert på kjørbar Løkke bru, men stengning av denne skapte store problemer. Mange som kjører Sandviksveien kan i stedet bruke E18 mellom Blommenholm og Kjørbo. Håpet var at justering av signalene ville medføre at trafikken tilpasset seg situasjonen i løpet av et par uker. Justering av lyssignalene fortsatte, og køene flyttet på seg, men uten store resultater. Etter en ukes tid skulle både Sandviksveien og Ny Ringeriksvei asfalteres, og da ble anleggene satt i blinkende gult. Da asfalteringen var ferdig, var det fortsatt gule blink siden det var ferietid.
men i slutten av juli foretok Øgland nye justeringer. Dårlig eller manglende oppmerking av to innkjøringsfelt, som her i Sandviksveien fra Høvik, gjorde ikke avviklingen bedre. Budstikka hadde orkesterplass fra kontorvinduene, og kom stadig med nye sensasjonelle oppslag i avisen. Rådmannen påpekte at man måtte være klar over at trafikksikring ville føre til at trafikken blir forsinket. Trafikkforholdene i Sandvika var vanskelige fordi man ikke hadde noen forbindelse over Sandvikselven ved Løkkebro. En kjørbar Løkkebro ville uten tvil ha betydd en avløsning. Den 12. august hadde Østlandssendingen rullende studio i Borggården i Sandvika, med ordfører, representanter fra Vegdirektoratet, Vegvesenet, Reguleringsvesenet, Bussrutene og Sentrumsforeningen. Det ble påpekt at Løkkebro er et sentralt element i trafikkavviklingen i Sandvika, og at med kjørbar bro og justerte signaler ville alt vært annerledes. Det ble nevnt at bussene hadde hatt forsinkelser opp mot 20 minutter, noe som førte til ringvirkninger for busstrafikken over hele Bærum. Reguleringsvesenet hadde gått til signalreguleringen med åpne øyne. Man var klar over at det ville gå utover bilistene, men Sandvika skulle i første rekke være et sted for fotgjengere. Noe man kunne oppnå ved blant annet å bli kvitt gjennomgangstrafikken, som ikke hadde noe i Sandvika å gjøre. Svært korte avstander mellom lyskryssene gjorde at spesielt et gangfelt fra gågaten over til Finstadgården ved Anton Våles vei ikke kunne avvikles samtidig med noen av de kritiske kjøretøybevegelsene. Disse fikk derfor for liten tilgjengelig grøntid. Problemet ble forsterket ved at det ikke var trykknapper ved gangfeltene. Fotgjengene skulle prioriteres, gangsignalene ble koblet inn selv om de ikke var gående. Kryssenes kapasitet ble sterkt redusert, og bilistene, inklusive rutebusser og ambulanser til Bærum sykehus, satt i kø. Budstikka kunne utover høsten fortelle at når signalanleggene blinket gult, fløt trafikken fint. Bilistene kjørte saktere og tok mer hensyn til gående. Høsten 1976 ble ny Løkkebro annonsert. Et år senere, i desember 1977, var ny kjørbar Løkkebro på plass, og den historiske jernbrua var flyttet 100 meter oppover i elven. I 1978 var alle trafikklysene mørklagt, unntatt signalene ved rådhuset, som blinket gult. I september 1980 anbefalte trafikkutvalget i Bærum at signalanlegget ved rådhuset skulle få trykknapper og settes i drift igjen. De øvrige anleggene ble anbefalt demontert og benyttet på andre aktuelle steder i kommunen. I oktober 1980 sa Vegdirektoratet at lysene burde fjernes. Lysreguleringen av Sandvika var ikke vellykket, i det den førte til betydelig langsommere og mer farefull trafikkavvikling enn normalt. Det ble registrert dobbelt så mange kollisjoner i Sandvika etter at lysene ble satt i drift. Sommeren 1981, etter 5 år, ble alle signalanleggene fjernet. Budstikka hadde i disse årene funnet mye trafikkstoff fra sine kontorvinduer, og de kunne heller ikke dy seg da det var gått 10 år. Signalanleggene i Sandvika i 1976 ble ingen suksess. Prosjektet var et samarbeid mellom kommunen, Statens vegvesen og trafikkonsulenten. Hele affæren ble sett på som en kjedelig, men nyttig erfaring for alle parter. Nå, nesten 40 år senere, finnes det ingen signalanlegg i Sandvika, men det har skjedd store endringer. Ringeriksveien er flyttet nordover til tunnel mot Engervannet.
Veien under Helgerudgården er blitt vareinntak og parkering. Gågaten er igjen åpnet for trafikk etter sterkt ønske fra handelsstanden. Veien forbi rådhuset er gjort smal og har 30-sone med parkering langs bredt fortau foran forretningene.